har gledet meg masse, og jeg har vært litt spent på hvordan utstillingen blir. Jeg har vært her en gang tidligere, da skulle vi planlegge utstillingen. Og nå er det første gang jeg kommer tilbake for å se hvordan det blir. Og jeg tror det kommer til å bli en kjempefin utstilling, for det ser jeg. Så det er veldig fint å være hit, og jeg var litt spent. Hva ville du bli da du var liten? Jo, jeg tror kanskje at jeg ville bli brandmann. Det tror jeg kanskje. Og så hadde jeg. Det er litt forskjellig. Jeg hadde lyst kanskje til å bli fotballspiller en stund. Mm. Som jeg vil bli. Du ville? Ja. Har dere tenkt gjennom hva dere vil bli? Ja. Allerede? Jeg vil bli serietegner. Ja. Du er glad i å tegne. Jeg var også veldig glad i å tegne. Og klippe og lime. Så etter hvert så tenkte jeg at jeg kanskje hadde lyst til å lage bilder. Men det var litt senere faktisk. Ja. Hvorfor ville jeg bli forfattere? Det var kanskje fordi jeg hadde lyst til å prøve å lage en fortelling. For det hadde jeg lyst til å prøve. Og så, da var jeg blitt så gammel at jeg hadde fått barn selv. Ja, det husker jeg fortalte deg, at jeg har tre pojker. Ja. Så da hadde jeg lyst til å kanskje lage en fortelling til dem. Men jeg husker da jeg var barn, da jeg var på deres alder, så var jeg også veldig glad i å lage sånne fortellinger, å tegne og skrive i en liten bok. Lage meg en liten bok som jeg kunne skrive nesten som en dagbok. Så jeg gjorde det da jeg var barn også. Ja. Hvor lenge har du jobbet med at du har forfattet? Jo, det kan jeg si ganske nøye, fordi det er 10 år. 10 år siden den første boka mi kom. Og den het Den gamle mannen og valen. Og det er akkurat 10 år siden nå, i mars. For det var det noen som fortalte meg. Så det er ikke så lenge. Eller dere synes kanskje 10 år er lenge, men det er ikke så lenge det. Så. Ikke var det første bok? Ja, det var den som het Den gamle mannen og valen. Det er en bok om en sjømann, en gammel sjømann som heter Cornelius. En dag så er det en diger val som flyter langt på stranda hans, og så prøver Cornelius å hjelpe den valen tilbake i havet igjen. Det var den første jeg lagde. Hvorfor får du alle dine ideer? Oi, hvor kommer ideene ifra? Det er sånn som jeg lurer på av og til. Men hvor er det ideene kommer fra når dere får ideer da? Har dere tenkt på det? Det er så lett å si. De kommer liksom ut av sånne sprekker i veggen. Eller faller ned fra himmelen. Ja, tenker du så det? Nei, jeg vet ikke. Jeg begynte å jobbe med det. Og begynte å jobbe med bøkene. Nei, egentlig så har jeg jobbet med å lage bilder siden jeg var sånn som dere. Da har jeg alltid likt å tegne og lage bilder. Men akkurat hvor ideene kom fra? Egentlig så tror jeg at de kommer mens jeg jobber. Jeg har ikke noen sånn veldig god idé før jeg skal starte. Men så kanskje har jeg en tanke om noe som jeg har lyst til å undersøke. Det er sånn fin ting at jeg har lyst til å undersøke noe, eller kanskje jeg kom til å huske på noe, eller jeg så et... Kanskje en gang, jeg husker jeg så en jente som hang opp ned i en sånn huske, og da tenkte jeg at, oi! Det var rart å se ting opp ned, og så fikk jeg lyst til å lage en fortelling om å snu ting litt opp ned. Så begynner jeg bare å jobbe der også, og så håper jeg kanskje det kommer noen ideer mens jeg jobber. Var det et svar? Mm. Var det et kokkeis svar? Ja. Hva gjør du din kunst? Jo, det kan jeg prøve å fortelle. Jeg jobber på datamaskinen. Først så skisser jeg og lager litt notater på papir. Jeg skriver kanskje litt og lager noen sånne raske skisser. Og så setter jeg meg med datamaskinen, og så begynner jeg å klippe og lime, sette sammen biter og flytte litt rundt på de, og kanskje legge til noen farger, og så prøve litt andre farger. Har dere prøvd å jobbe på en datamaskin noen gang? Har dere jobbet? Jeg tror jeg har jobbet på en datamaskin, men ikke på samme program som du har gjort det. Min syrra, ja. Hun er ganske duktig og jobbet på datamaskin. Ja. Hun og med en kille i vår klasse, han hadde også gjort samme som det. Han hadde gjort sånn her svart gubbe, han var jo veldig snygg med
saker, og det ga meg litt mer inspirasjon. Ja, visst. Men for, fordi datamaskinen er et ganske bra verktøy hvis man skal lage, jobbe med bilder, så er det det. Men det går også fint å bare gjøre det på papir, og klippe og lime, og sette sammen biter på papir. Det er egentlig akkurat det samme. Hvor mange bilder har du gjort? Oi, til sammen? Det er ganske mange. Men veldig mange av de bildene jeg har laget kommer til å være på denne utstillingen, for dette er en dette er den største utstillingen av mine bilder. Så jeg har kanskje laget over 100 bilder. Men mange av de er her på denne utstillingen. Hvor kommer det til at du anvender datoren når du skaper bilder? Si det en gang til, er du snill. Hvorfor anvender du datoren når vi har bilder? Ja, det var et godt spørsmål. Egentlig så, da jeg begynte å lage bilder, så brukte jeg ikke datamaskinen. Da klippte og limte jeg på papir. Det var omtrent, ja, det var kanskje 12, 13, 14 år siden jeg begynte. Da gikk jeg på en kunstskole som heter Kunst- og håndverksskolen i Oslo. Jeg bor i Oslo, som er hovedstaden i Norge. Ja. Bra. Men mens jeg gikk der, så var det plutselig sånn at noen begynte å vise meg at nå har det kommet en sånn datamaskin der man kan gjøre nesten det samme. Og så begynte jeg, ja, men det må jeg prøve, tenkte jeg. Og så prøvde jeg litt. Og de første programmene, de var ikke så bra, for da var det for eksempel sånn at hvis jeg hadde satt sammen bitene, så gikk det ikke an å ta dem fra hverandre igjen på datamaskinen. Og da måtte jeg, hvis jeg da hadde gjort noe feil, så måtte jeg på en måte begynne helt på nytt. Men etter noen år så begynte det å bli sånn på datamaskinen at man kunne ha bitene i forskjellige sånne lager. Og hvis man satte sammen, og så angret man seg, altså man ville gjøre noe annerledes, så kunne man ta de fra hverandre igjen, og så flytte de på nytt. Skjønner dere det? Altså da tenkte jeg, oi, det er et bra verktøy til å jobbe med collage. Collage, har du hørt det ordet før? Collage? Ja. Collage, det er sånn man klipper og limer. Så det var, da skjønte jeg, oi, der er det et verktøy som jeg kan bruke. Som jeg kan bruke til å leke med når jeg lager bilder. Ja. Efter den här är det min tur. Det var bra spørsmål, Bladde. Det var fine spørsmål dere har lagt. Takk. Hvem sin tur er det nå? Ok, jeg kan vel si det. Hvorfor lagde du dine konster just her borte? Hvorfor de ble stilt ut her på Bror Hjorts hus? Ja. Vet du hva? Det var det ikke jeg som tenkte ut, men det var som jobber her, som var så snille at de ringte meg, eller tok kontakt med meg, og så spurte de om jeg kunne være interessert i det. Og så tenkte jeg, oi, det hørte spennende ut, tenkte jeg. Og så fikk jeg høre litt, og så sjekket jeg litt, og så så jeg at dette, her hadde de hatt noen kjempefine utstillinger. Og så ble jeg litt nysgjerrig, for jeg visste ikke hvem Bror Hjort var. Og så fikk jeg komme hit. Og så fikk jeg lære litt om Bror Hjort, han som bodde her, han kunstneren som hadde dette som sitt verste. Mm. Og da ble jeg så nysgjerrig. Og så jeg at det hadde vært så mange fine utstillinger her, og så så jeg at det var veldig mange av utstillingene som var for barn. Som også var for barn, både barn og voksne. Og da tenkte jeg, oi, så fint. Så fint at han, Bror Hjort, han ville at det her huset, det skulle være et sted der man kunne lage utstillinger, der barn kunne komme og ha verksted og lage bilder, at det er masse sånne ting som skjer. Og den tanken synes jeg var fint, så da sa jeg, ja, det har jeg lyst til. Og så er det noen gode mennesker her som har planlagt og satt sammen utstillingen. De har alt det arbeidet, og det er masse arbeid når man lager en utstilling. Man lager romkansler og lager trær, setter inn trær og sånn. Alt det har de gjort. Det har blitt kjempefint. Mm. Hva skal man tenke på når man gjør en berettelse? Oi, for et fint spørsmål. Det var et godt spørsmål. Vet du hva jeg tenker på? Jeg har ikke svar, fordi det er sikkert veldig forskjellig hva forskjellige forfattere tenker på. Men jeg tenker på hva er det jeg har lyst til å lære noe om? Eller hva er det jeg er nysgjerrig på? Det her, for meg er det en fin ting. Hvis dere skal lage en fortelling, tenk på det. Hva er det jeg er litt nysgjerrig på? Eller hva er det som jeg har lyst til å utforske og finne litt ut av? Hvis man er litt nysgjerrig på noe, da er det akkurat som man har en sånn egen sånn liten motor inni seg. Og da kan man bruke kanskje
lang tid på å jobbe med noe, fordi det man føler at det er noe som, som man lærer selv, da. Så for meg er det viktig å tenke på hva jeg er nysgjerrig på. Nyfiken, er det det som er det svenske ordet? Det tror jeg er det riktige. Det heter nysgjerrig på norsk. Nyfiken. Så hvis man er litt nyfiken, så er det en fin start. Og så er det selvfølgelig en del ting som dere kan lære, som dere kan lære på skolen, eller lære av andre forfattere, om hvordan man setter sammen en fortelling. Men for meg så er ikke det så viktig med sånne regler, med hvordan en fortelling skal være, at den skal ha en begynnelse, og en midt, og en slutt. For det er ikke alle fortellinger som er sånn, så jeg er ikke så opptatt av det. Men heller det at det er noe jeg er nyfiken på, som jeg har lyst til å utforske. Var det et svar? Får jeg si noe? Altså, vår lærere sier iblant at man må jobbe gjennom midt en slutt. Ja. Men det behøves ikke. Man kan gjøre noe mye bedre enn det. Ja, det som du har tenkt. Ja, si det. Stian Hole, han sa at det er ikke alltid at man må ha en begynnelse, en midt og en slutt. Noen ganger kan man starte med slutten, og så kan man snu på ting. Men ofte så kan det være sånn. Ofte er det sånn at man har en begynnelse, og en midt og en slutt. Men jeg har tenkt at denne igjen som du sa var mye bedre. Den er skjønner å gjøre det. Kanskje læreren blir litt sint på meg hvis jeg lærer dere sånne ting. Men, ja. Ja, det er mange ting, det er mange forskjellige måter å lage en fortelling. Det er det. Det var et fint spørsmål, det. Veldig, veldig fint spørsmål. Ja? Hvor lang tid tar det å gjøre en bok? Det er veldig forskjellig. Men jeg bruker ganske lang tid, fordi det tar så lang tid når jeg klipper og setter sammen alle bitene, så jeg bruker kanskje ja, omtrent ett eller to år på å lage en sånn en bok. Ja, to år har jeg nok pleid å bruke. Men jeg jobber ikke sånn hver dag, helt fra morgen til kveld i to år, men kanskje tenker jeg på den og jobber litt, og så jobber jeg med noe annet, og så fortsetter jeg litt, så det er litt sånn. Men når jeg jobber med en fortelling, så tenker jeg på den hele tiden. Selv når jeg sover, kan det være at jeg våkner, og så har jeg tenkt på noe sånn. Eller så kan det være at jeg leter etter noen sånne ting som jeg kan bruke. At jeg er på utkikk etter noe som kan passe. At, vet du hva, det er akkurat som å lage et sånt stort puslespill. Heter det puslespill på svensk, må du tro? Pussel. Pussel. Akkurat som å lage et stort pussel. Og så leter man etter biter i pusslet som kan passe inn. Ja. Og til slutt så er det som at det blir et bilde. Eller at man går, hvis dere går langs sjøen, og så kan dere finne fine ting, skjell og stener, snekkskap og sånne ting. Og så kan man komme hjem, og så kan man lage en sånn mosaikk av det. Sånn kjennes det litt som når man lager det. Så du mener at du kollar altså, de har pussel og sånt, og tenker igjennom hva du skal ha med din bok. Ja, det er ikke alltid at jeg tenker gjennom alt på forhånd, men at det er mens jeg jobber med pusslet, så akkurat som bitene kommer litt på plass. Eller så kanskje ikke de passer helt, og da må jeg ta ut brikken igjen, og så må jeg prøve litt på nytt. Det er en fin ting når man lager en fortelling, at man må ofte prøve litt flere ganger. Ja. Ikke sant? Det er ikke alltid at alle brikkene i pusslet passer det første gangen. Man må liksom prøve en brikke kanskje forskjellige steder, og så plutselig så passer den jo. Eller, og den passer der. Det ligner på det, og det ligner på det. Ja. Ikke sant? Så det er litt som å lage et pussel. Så det er typ drømmen om hva du skal tilskrive. Hva sa du? Når du sover, så tenker du på når du vakner, så skriver du. Ja, akkurat sånn som du sier. Men om du ikke drømmer, så gjør du vel pussel eller kollar på noen ting. Ja. Men vet du hva? Det er akkurat som at jeg jobber litt mens jeg drømmer også, mens jeg sover. Når man lager en fortelling, så er det akkurat som at kanskje, ofte så pleier jeg å ha en sånn liten notatbok ved siden av senga, fordi kanskje våkner jeg om morgenen, og så akkurat det jeg våkner, så er det, oi, der var det noe jeg tenkte på som var litt rart, eller konstig, eller underlig, og så noterer jeg det så ikke jeg glemmer det. Så det var egentlig, det er litt sånn, for meg er det i hvert fall sånn, at akkurat de tingene man drømmer også passer inn i fortellingen, da. Ja. Pleier dere å drømme noen ganger? Ja. Man må stå på sjakken. Husker dere hva dere drømmer da, eller? Ja, jeg skulle, om jeg skulle bli en bok, skulle jeg gjort helt klart noen, jeg vet ikke, eventyr, eller noen, jeg vet ikke, noen inspirasjon til personer. Ja. Man skal gjøre noe som
du vet at man kommer til å gille noe som du selv gillar. Eller som du selv liker, det synes jeg en fin utgangspunkt. Ja, og det det viktigste for om man skal gjøre en bok. Ja. Det at man skal gi folk inspirasjon, og at du selv skal ha inspirasjon. Så fint sagt. Det var kjempefint. Om jeg skriver en faktabok noen gang? Nei, faktisk ikke. Men det... nei, så det er mest... Det er, hva slags bøker er det jeg skriver? Det er jo et dikt. Det er jo skjønt. Det er diktning. Altså, det er sånn fantasi. Men noen ganger så er det litt fakta også inne i diktningen. Sånn som den siste boken jeg lagde, det var en... Enda på mitt veien er riktig. Mm. Nei, det er, jeg har ikke noe lagd, det er ikke noe ren faktabok, men i den siste boken så er det mye om fugler. Altså, man kan lære... Eller, da måtte jeg selv prøve å lære litt om fugler, forskjellige fugler, da. Og sånn... og det er jo litt fakta. Inne i fortellingen, da. Hvis man er nyfiken, så kan man kanskje lære litt om noe, selv om det er en fantasifortelling. Men jeg, det hadde vært spennende å lage en faktafortelling. Har du vært på en utstilling frukt? Å ja, jeg liker veldig godt å gå på utstillinger. Frukt? Ja, jeg har vært på mange utstillinger med bilder og foto, fotografier. Og jeg liker det godt. Jeg synes det er fint å gå på utstilling, for da, da er det akkurat som at jeg får noen nye tanker. Åh, så du har tanker for utstillingen? Ja. Inspirerad? Ja, inspirerad, det kan du si. Det blir inspirert. Liker dere å gå på utstilling? Har dere vært på utstillinger før? Ja. Ja, eller ikke så ofte? Jeg har vært på en utstilling før. Ja. Mm. Jeg liker det godt. Har du et smeknavn? Et kall... Det tror jeg heter kallenavn på norsk. Et smeknavn. Kallenavn. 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 Eller, nå er jeg litt usikker. Smeknavn. Jo. Jo, et kallenavn. Om jeg, jeg heter Stian, om noen kaller meg noen annet. Ja, i noen situasjoner så får jeg noen smetnavn, men jeg kommer ikke på, jeg har ikke ett. Jeg har ikke noen spesielle, men det hender at barna mine kaller meg noen ting, eller at vi kaller hverandre litt sånn tullenavn. Men jeg kommer ikke på noen akkurat nå. Har dere smetnavn? Ja, har Rei. Har du et? Rei. Myggan. Myggan. Rei, Myggan. Rei, mamma og min takt, og jeg kaller det Skrutta. Skrutta, en så fin navn. Ja, Jojo. Hva? Jojo. Jojo? Og jeg heter Rei for at jeg heter Reian, fast Rei, det er på et språk jeg visste, men min gamle lærer, han sa det betyr kul. Oh. Så det er litt snarere mitt navn, mens. Ja. Smeknavnet til nærmere navn. Ja. Jeg vet ikke hvorfor det heter Myggan, eller kalles Myggan. Men i vår klasse kalles for... Erik, hva heter det? Erik, ja. Erik, ja. Sånn det er norske barn også. De kaller hverandre sånn... Della. Og jeg har en beste venn som heter Sami, som jeg kaller for Sami. Ja, og litt eksempel for det med Erik. Altså, Erik, altså, Erik, altså, Erik! Det heter typ alltid. Det var irriterende på det snakket. Men læreren kaller det vel ikke med smeknavn? Nei, ikke så ofte, men jeg hadde en sånn her fritidslærer eller någonting som kallade mig för Rei, för han gillade att kalla mig för Rei. För han kände någonting, han gillade mig jättemycket, men han har slutat. Ja, vi har en hund som, vet du vad hunden var heter? Han heter Kvist. Det er en fint, rart navn. Så kvist, det er som en sånn kvist på treet, sånn som denne kvist. Det er en fuglehund som er veldig fin. En fuglehund? Fågelhund. Hun er også en hund. Oi. Han er 5 år, han heter Milo, men jeg kaller han for alt mulig navn. Ja, ikke sant? Ofte er det kanskje sånn at hvis man er veldig glad i noen, så gir man dem smeknavn. Nå er din, eller hund, din hund. Den er 2,5. Mm. Ebba, skal du ställa din fråga? Ja, kom igjen. Nå var det jeg som avsporet det. Okay. Unnskyld. Hvilken din favorittfarge? Min favorittfarge? Oi, blå. Nesten som min. Min er grøn og blå, ja. Mm. Jeg gillar limegrønt. Lime er svårt. Jeg har limegrønt og grønt. Nei, men det er jo blå. Ja. Ja, jeg liker å gå på ski, og så liker jeg å spille fotball. Jeg har spillet fotball. Ja. Nei, jeg er igjen nå. Jeg vet ikke om jeg er på ski. Hva? Liker du å gå på ski, Dor?
Jag åker skidor i Sälen. Ja, jag tycker om det, men jag tycker det är jättekul att åka. Ja. Jag har gjort det förut, men jag har jättemånga med släkt som är norska. Så jag har typ, jag är halvnorsk och halvsvensk. Så fint. Hade du fler spörsmål? Ja. Jag kan ju. Vad är det? Det är en bil. Nej, vänta. Det kommer ta lite tid. Varför gör du så många bilder? Tack för att intervjun besökte mig på blogg. Ja, och ja, det var fint. Ska jag svara dig först? Och ska jag se vem som har gjort den här bilden? Ja. Det är han. Ja. Han, det här var den finaste jag sett. Nej, så fint. Så bra. Vår hemskrivande svar. Ja, då må du si det en gång till. Så hur, varför gör du så många bilder? Hvorfor lager jeg så mange bilder? Fordi jeg synes det er... Fordi jeg liker det. Fordi jeg liker å lage bilder da. Det føler jeg en fin måte å... Fordi jeg kan ikke synge. Derfor må jeg lage bilder i stedet da. Kanskje det er derfor? Eller fordi jeg har ingen sånn svans, sånn som hunden har. Så jeg kan liksom ikke vifte med svansen eller putte den under magen hvis jeg er redd. Derfor kan jeg lage bilder i stedet. Det var et godt svar. Ja. Var det alle spørsmålene her? Ja. Takk. Det var fine spørsmål. Takk for at dere kom. Ja. Takk så helst, Mikke. Ja. Wow, hva duktig den var. Ja, visst. Takk for at du svarer. Jo. Takk. Håper det blir en fin blogg da. Ja. Da, men da kan jeg sjekke... Du kan skrive også et blogg om, blogg om de gillar våre saker. Ja, det kan jeg godt. Man kan skrive om. Ja.